Vi gjennomfører skattelettelser på over 2 milliarder kroner. Inntektsutvikling for vanlige lønnstakere som i år blir god. Det blir enda bedre neste år. Vi demper veksten i statsbudsjettet, men greier likevel å få gjennomført en rekke reformer og forbedringer. Kampen mot prisstigningen går videre. I Stortinget ble budsjettdebattene ikke av de mest spennende debattene. Det skyldes først og fremst at det på forhånd ble inngått et skatteforlik mellom Arbeiderpartiet og Kristelig Folkeparti. Forliket betydde at regjeringen fikk gjennom det alt vesentlige i sitt budsjettforslag, men at det ble gjort forandringer som blant annet gjorde de planlagte skattelettelser 72 millioner kroner mindre enn regjeringen foreslo. De to partene i forliket ble kritisert fra andre ikke-sosialistiske partier og Sosialistisk Valgforbund. Finanskomiteens formann Reidar Kristiansen, Arbeiderpartiet, betegnet forslaget fra Arbeiderpartiet og Kristelig Folkeparti som bedre enn regjeringens forslag. Noen områder der regjeringen i Stortinget måtte vike fra sine opprinnelige forslag er økningen i teletaksene, plastposeavgiften og statskraftverkenes budsjett. Under den avsluttende salderingsdebatten i Stortinget kunne finansministeren fortelle at reallønnsøkningen både i år og neste år blir noe større enn det regjeringen opprinnelig hadde regnet med. Det året som nå ligger bak oss ble jo et viktig historisk år i norsk oljepolitikk. Gjennom vedtak av to viktige stortingsmeldinger så trakk Stortinget og regjeringen opp hovedlinjene for en oljepolitikk som vil gjelde i mange år fremover. Vi bestemte oss for å ha en høy grad av samfunnsmessig styring og statlig engasjement i oljesektoren. Og på en måte så kan vi si at vi nå har trukket opp en slags politisk kompassretning for marsjen inn i nye og spennende år i norsk historie, for å si det på en litt høytidelig måte. Parallelt med den politiske oljeaktiviteten har virksomheten i Nordsjøen vært rekordstor i 1974. Ekofiskutbyggingen er kommet et godt stykke videre, og under denne boreplattformen fant Statoil Mobilgruppen Nordsjøens hittil største oljefelt. Dette feltet vil sikre Norges oljeforsyning i flere tiår fremover. Også oljeindustrien på land har hatt et aktivt år, men mange er likevel ikke helt fornøyd med året som gikk. Norsk industri har fått et ganske stort engasjement i oljevirksomhet. Så på den måten er dette positivt. Det er ikke fullt så positivt med hensyn til de økonomiske resultater av denne virksomhet på grunn av inflasjon og prisstigning. Dessuten må jeg si at på grunn av antydninger om begrenset blokktildeling, begrenset produksjonsvolum og høyere beskatning, kan dette virke negativt for den industrien som er interessert i oljevirksomhet på lengre sikt. Oljepolitikken har også virket negativt på andre sider av oljeindustrien. Mens oljeaksjene steg kraftig i 1973, så har 1974 vært helsvart. Aksjekursen har sunket med flere hundre kroner, og de som kjøpte i oljerus sitter nå tilbake med milliardtap, i alle fall på papiret. De private norske oljeselskapene har nesten ikke oppnådd annet enn skuffelser her hjemme, og derfor har de sett seg om etter olje andre steder. I løpet av 1974 har selskapene fått konsesjoner i flere deler av verden, i den fjerne østen, i Midtøsten, i USA og i Sør-Amerika. Og i så måte har 1974 vært et viktig år. Men på den andre siden har regjering og storting gjort det helt klart at det norske oljeeventyret ikke skal være et eventyr for private. I Norge skal det være statlig dominans. Statoil skal spille en av hovedrollene i oljeleting, i oljeutvinning, i foredling og i oljesalg. Det er årets fasit.